Av Jansviadukten, som ble bygget her omkring 1875-76, i tilknytning til at Smålandsbanen ble bygget. Smålandsbanen var en smalsporet bane som ble bygget fra Oslo og til Kornsjø, til Sverige. Og det er litt morsomt også å vite at det arbeidet tok 3-4 år. Og det var 3000 mann i sving på den tida. Og da var Jansviadukten en viktig del av dette. Og det var et fantastisk brospenn. Arne, du kan sende rundt bildet av det. Og det ble den gangen betraktet som toppingeniørkunst. Det var konstruert på samme måte som Eiffeltårnet i Paris. Det vil si at det var klinking av nagler som ble varmet opp og satt sammen til denne fantastiske viadukten. Og det jeg har reflektert litt på, er å tenke på hva var denne konstruksjonen i forhold til det vi hører av store konstruksjoner i dag? Var det kanskje noe på lignende med Statsfjord A? Eller var det kanskje enda større? Men vi har jo ikke noe grunnlag for oss å vite. Da måtte man vite hvor mye stor del av statsbudsjettet eller noe sånt. Men det er ganske viktig å ha i minne at jeg er helt sikker på at dette var en veldig stor sak. Det er veldig bra. Nå hører dere på å komme. Så denne viadukten, den var da en stor til i 50 år. Den ble tatt ned i 1925. Da ble den bredsporet, og den ble lagt på andre sida. Og der oppe har du de store restene, ser dere? Og vi har drevet og rydda her, og det kommer vi til å fortsette å gjøre. For det var grodd igjen, det var omtrent ikke synlig. Men vi har noen gode karer som kan det her med motorsag og øks og greier. Så vi har fått rydda, så nå kan alle sammen se. Og så står det da et informasjonstavle her om Smålandsbanen. Så vi når. I Liadalen. Det var ett av flere kruttverk. Vi har ikke noen eksakt opplysning om hvor mange kruttverk, men kruttverkene lå jo til 11, og de trengte 11 krafter til å drive møllene. Det vi har å vite tilbake til dette kruttverket her, om det begynte i 1854, det vet jeg ikke, men da var det en mann som heter Tolle Tolsen som eide det. Og så solgte han det til en kjøpmannsfamilie som heter Frølich. Og det var de som drev dette videre. Man kan jo lure på hvordan dette med kruttverk, det var jo våpenindustri, egentlig. De laget jo dette for å selge til som kuler og krutt, og noe ble brukt til krutt. Det var jo rolig i Europa, hvor det var ikke veldig god business på å lage. Men det måtte være en forferdelig arbeidsplass, og det lukta jævlig, og det var ikke tillatt for mennesker eller virksomheter i en radius av 1 kilometer. Denne familien Frølich, de drev da kruttverket frem til i 1854. Da gikk det hele opp i et veldig smell, og 2 mennesker omkom. Og det var jo selvfølgelig litt av en sak den gangen, men vi vet fortsatt ikke, for vi har ikke relasjoner til hvordan det var i forhold til i dag. Kanskje 2 mennesker drept i en industriulykke, det ikke var så veldig svært den gangen, men det er i hvert fall omtalt i historien. Og vi tror det at det var demmet opp her, slik at det var en dam overfor, for å kunne regulere vannet på det store møllehjulet. Hvordan kruttproduksjonen ellers foregikk, det kan jeg ikke så veldig mye om. Men det var i hvert fall farlig, og det lukta fælt. Men sannsynligvis så var det en veldig god business. Men det som er litt artig ved denne historien, er også det ble ikke bygget opp igjen. Men Frølich, da han heter Harald, og kona Jonine, de kom sannsynligvis på andre og bedre tanker. For det de fortsatte med, og det de bygget opp, det var en arbeidsplass for kvinner
Og de laget en skole, altså en husmorskole, og en arbeidsplass som hvor de laget emballasje. Og de finner restene av det her oppe. Så det er jo litt sånn artig å tenke på hva tenkte denne Frølich om Jeg tror det var venstrebevegelsen som var ganske sterk den tiden. ja. Og flere som drev med... De var som sagt to brødre, men den andre broren han flyttet til Nittedal og grunnla Nittedal Men disse to brødrene var uenige, det forteller ikke historien. Men jeg synes akkurat det som kom etterpå er veldig interessant historie. Men hva er det frukt? Er det svoger, Jeg vet det, men hva er det? Hva er grunnstoffet? Hvorfor begynte de å male? Hva var det de malte på? Det var ammoniakk, det var gjødsel, det var... Jeg er litt usikker. Ja, det er Nei, det er ikke så... Det som er en artig liten historie med det er jo at, som sagt, det smalt her i 1884, og de bygget broa her i viadukten over på slutten på 70-tallet. Og da hadde Frølich henvendt seg til myndighetene og sagt at nei, men dette kan dere ikke gjøre, for det er mindre enn 1000 meter fra krigsverket. Det han fikk til svar tilbake, det var at loven den gjelder ikke for den gjelder for private, den gjelder ikke for det offentlige. Selve vannhjulet mener vi sto inn her. Altså, hvis jeg hadde tatt bort mer av vegetasjonen her, så hadde dere sett at det er en kløft som er murt opp. Og hvis man går opp på toppen der, så ser man fortsatt restene etter vannrenna. Du kan følge den videre oppover. Vi har hatt byantikvaren inne i bildet her, for at han var veldig interessert i det, og da er det veldig forsiktig. Vi har jo delt og rydda her også, så det er sånn dugnadsarbeid som vi gjør. Og du kan si videre utvikling av dette her er jo, det kan utvikles til veldig mye. Kvartetåpen, modeller, det må jeg etter annet vise med det. Men vi har nå den ambisjonen at vi i hvert fall skal rydde slik at restene kan ses her. Altså, vi ser i hele veien nedover her er det murer, og begge her er det rester. Så det er en lang jobb for oss å fremover hvis vi vil restaurere dette veldig fort. Jeg har nettopp vært i Bodø og sett hvordan vi har restaurert noe som heter Nyholmens-stanse. Det er helt fenomenalt. Det er helt fenomenalt. Får jeg lov å skyte inn en ting? Ark 2 som dere fikk. Takk for sist dere hadde bladd om. Og så ble den da bygget opp igjen med hjelp fra Bymiljøetaten, og fordi at det var et politisk vedtak at den skulle bygges opp igjen. Og det var jo veldig bra for oss. Så dette er et læringssted for barn og unge. Men vi har da også våre møter her, og her er det mange mennesker stadig. Dere ser den gamle stua faktisk så vidt inne i skogen på det bildet der, som ble funnet i en butikk. Men dere ser det bedre på det bildet. Der ser dere røggen som står rett opp.